Dessverre fortsatt bekreftet at det har vært en alvorlig hendelse på Kongsberg i kveld. Og klokken 18.13 så fikk politiet flere meldinger fra personer om at det var en person som beveget seg rundt med våpen og skjøt mot folk med da en pil og bue. Jeg kan... Jeg bare spørre deg om du kommer til å få deg speilvannet.